Ok, hei alle sammen, det er meg Jenny. I dag er det... Det er torsdag 12. mars 2020. Akkurat. Klokken er 14.02. Og vanligvis på dette tidspunktet hadde jeg vært på skolen, men det er ikke jeg nå. Og jeg hadde egentlig ikke lyst til å liksom fortelle noen om hvorfor jeg ikke var på skole i dag. Men det var fordi at jeg er redd for koronaviruset. Ok, det her er dagen etterpå. Dette her er antrekket mitt, t-skjorten fra i går, og treningsshorts. Og jeg regner det at jeg startet denne videoen i går, og så dro jeg og spiste taco, og så sluttet jeg å filme denne videoen her. Pluss, jeg snakket så mye om koronaviruset, og det har ikke jeg lyst til å... Jeg har litt lyst til å bare prøve å være positiv, og så kan jeg være redd når ingen ser på. Men, se på det her! Det her er iskaffen min. Altså, ikke ut som en iskaffe, men det her... Ja, jeg lagde iskaffe. I dag er det fredag. Oi! Jeg skulle jo vært på skole nå, men alle skoler har stengt. Og da må jeg finne på noe å gjøre. Så det jeg tenkte denne videoen her skulle være, var at jeg skal vise alle mine merkelige hobbyer. Som egentlig ikke er så merkelig. Men jeg tenkte å vise alle mine ting jeg liker å holde på med. Klokken er 10.19. Jeg har en veldig lang dag foran meg, og jeg må ha noe å gjøre på. Så da tenkte jeg å gjøre alle hobbyene mine som jeg ikke har tid til å gjøre vanligvis. Jeg har ikke hatt tid til å holde på med alt jeg liker, fordi skole. Og så etter skole har jeg lagt meg til å sove, fordi jeg har hatt kyssesyken. Og da er jeg bare sove. Hadde litt ondt i leveren min i sted, men ellers tror jeg er frisk. Også i det jeg filmet i går, i den introen jeg lagde i går, så forteller jeg om når jeg klippet. Når jeg kuttet fingeren min. Jeg skulle til å dusje, og så står sjampoen min og balsamen min og barberhøvelen min i vindueskarmen. Så skulle jeg ta alle de tingene, og så klarer jeg å ta barberhøvelen min og skraper hele toppen med bladene. Så jeg bare kutter fingeren min, så begynner han å sylblø, og jeg får litt panikk. Så jeg prøver å ta papir og presse på han, men jeg står naken på badet og har ikke lyst til å ikke gå i dusjen når jeg allerede kledde av meg. For å gå i dusjen, så jeg går inn i dusjen, og så vasker jeg håret mitt med blod. I sted så gikk jeg opp, og da stod hunden min på spisebordet. Haha! Så, kort fortalt, så skal jeg egentlig bare vlogge hele dagen min. Oi. Det er at jeg skal spille litt sånn... Jeg skal spille Flappy Bird. Egentlig så har jeg bare lyst til å spille, og ikke lyst til å gjøre noe annet. Rekorden min nå er 43. Ups. Hvis gamers kan være sånn telefon-gamers, så er jeg en gamer. Nå skal jeg gjøre hele YouTube-kanalen min om til en gaming-kanal, hvor jeg sånn kun spiller telefonspill, akkurat Flappy Bird og Heyday. Hvorfor... Oi, jeg er sulten, så jeg skal ta og lage meg noe mat. Ikke noe sånne store greier, men mat. Jeg skal spise skive med baconost. Dette er baconost. Jeg tror jeg liker baconost. Jeg har aldri likt baconost, men nå tror jeg jeg liker baconost. Hvordan må jeg åpne? Au! Oi. Dette er farlig. Nå skal jeg spise maten min. Ristet skive med... Baconost! Noen, så nå skal jeg bare sitte her. Bare sitte her og spise. Nei. Jo, ok, noe annet jeg liker å holde på med. Denne videoen her gir ingen mening. Ok, sånn var det. Jeg elsker planter. Nå snakker jeg med mat i munnen. Men, jeg er veldig glad i planter. Det er sikkert ingen som bryr seg om dette her. Men, hvis du er hjemme og du trenger en ny hobby, så kan det hende jeg har noe for deg. Så dette her er min... Ja, så dette her er vinduet mitt. Her er en plante, her er en plante, og den har jeg laget selv. Og her er en plante jeg holder på å lage. Er det noen som bryr seg om dette her? Jeg føler ingen bryr seg om dette her. Her er en avokadostein som holder på å få en rot, som kommer til å bli en plante. Så det er en av favorittingene mine noensinne. Jeg har ganske masse greier i denne vindueskarmen her, og flere steder på rommet mitt. I det vinduet har jeg også masse planter. På pulten min har jeg masse planter. Her nede har jeg masse planter. Og en plante. I bokhyllen min har jeg masse planter. De bare sånn gjemmer seg rundt omkring. Jeg har en gigantisk kvalme som jeg har. Og så har jeg et eget plantestativ der. Så har jeg noe mer å si? Jeg liker planter. Det er alt. Takk for meg! Jeg kan ikke gjøre noe med plantene mine nå, fordi jeg trenger ikke å vanne dem før sånn søndag. Jeg kan heller ikke ta disse i jord før de har litt større røtter. Bare tulla! Jeg har aldri likt naturfag, men dette er det nærmeste jeg kommer til å like naturfag. Kanskje jeg kan vise rommet mitt? Dette er rommet mitt. Det er stappet fullt med masse ting, og planter og babyer. Jeg vet virkelig ikke hva jeg skal gjøre akkurat nå. Oi, wow. Klokken er 12! Wow! Sånn er det. Jeg har litt lyst til å gå ut en tur, bare for å liksom kjenne på frisk luft. Men før det, jeg kan ikke gå med shorts, for da blir jeg syk. Ikke med korona, men influenser. Eller bare sånn vanlig forkjølelse. Jeg skal ta og bytte klær, så jeg skal lage enda en sånn transformation som jeg har gjort en gang før. Så 1, 2... Nei, ok. Jeg prøver på nytt. Ok, jeg bare sånn tok på meg en vanlig bukse, men jeg går fortsatt med den samme t-skjorten. Bra nok for meg. Jeg har en plan. Jeg klemstret en dør i edderkopp. Nå skal jeg bare skatte en caps. Jeg må ha en hatt. Hvordan kan jeg... Må jeg skjønne det? Jeg mangler en hatt. En hatt. Ligner disse hattene riktige?
Sånn, kanskje. Nå er jeg klar til å gå ut. Det er sånn man skal se ut. Gå ut av huset mitt, antrekk. Disse buksene her fra Junkyard. Denne t-skjorten her, som jeg gikk med i går. Jeg sov med, jeg går med i dag, som er vintage. Denne hatten fra Weekday. Og jeg mangler øredobber. En øredobber. Tre øredobber. Et par. Med øredobber. En øredobber. To øredobber. To øredobber. Tre øredobber. Au! Oi, haha. Nå er jeg veldig varm, som betyr jeg trenger ikke jakke. Nå kan jeg gå ut uten sko. Hva er det en edderkopp? Dette får fungere. Hæ? Fungerer dette? Ok, nå er jeg kald, så nå går jeg inn igjen. Nå er jeg inne igjen. Ok, jeg har astma. Jeg har lyst til å lage mer iskaffe, så jeg skal gjøre det, men først skal jeg... Jeg skal først ta og bytte bukser, for jeg er lei av disse. Jeg gikk med disse... Ok, når jeg fikk disse buksene, når jeg kjøpte disse buksene, så gikk jeg med de hver neste dag i kanskje 3-4 måneder, og nå er jeg veldig lei av dem. Og så nå må jeg bytte igjen. Og her er russekortveggen min. Med vennene mine sine russekort. Jeg har ikke fått alle enda. Det er ikke sikkert at jeg får alle vennene mine sine russekort heller, for det kan hende det ikke blir noe russetid, men det tar vi som det kommer. Så jeg får se hva jeg ender opp med nå. Jeg bare hopper, og så bare gjør jeg det. Ok, jeg vet ikke om det er litt annet gann å se forskjell, fordi de buksene her er nesten samme farge. Men jeg ser forskjell, og det er det som teller. Dette her er veldig spennende. Men nå, Lola, dette er hønen min. Jeg føler jeg matcher hønen min. Nå skal jeg lage... Jeg skal lage iskaffe. Why? Jeg gjør ikke det på samme måte som det jeg gjorde før. Bare fordi at det her er mye... Jeg vet egentlig ikke. Det er bare sånn det er. Jeg vet ikke om noen kommer til å like denne iskaffen jeg lager nå. Oi. Så det første jeg gjør, er å ta på kaffemaskinen. Først så tar jeg denne kaffekoppen under, og så lager jeg en tonight. Jeg lager to espresso shots. Så må jeg hente melk. Vi har bare det her, så jeg bruker det. Au. Så har jeg dette. Hvis jeg får den opp. Oi, en teskje er dette oppi melken. Så heller jeg melken oppi isbitene. Og så heller jeg kaffen oppi. What? Nei, telefonen min. Så tørker vi opp telefonen min. Så kan jeg drikke iskaffen min. Ok. Jeg burde ikke dele denne oppskriften, fordi isbitene smelter med en gang, og den blir utvannet. Og jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Hvorfor har jeg stripet det? Jeg ser ut som en zebra. Jeg fikk et egg av lillebroren min. Jeg vasket hele gulvet oppi, men jeg skal bytte klær igjen. Igjen! La meg se. Jeg bare gjør sånn som dette her. Ok, jeg håper det har fungert det. Det er kaldt ute. Ingen av antrekkene mine ser bra ut. Liksom. Jeg hadde trengt en hatt. Så. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke om den har gått ut på dato. Ja, hei bloggen. I dag er vi på kontoret. Sol skinner. Oi. Oi. Jeg glemte å ta bilen fri, og så begynte han å kjøre frem med håndbrekket på. Vi er bare på kontoret til pappa, og jeg fryser, for vi står og tar tingene i lageret. Så jeg satt meg inn i bilen til mamma, men jeg glemte å sette bilen fri, så jeg begynte å kjøre fremover med håndbrekket på. Jeg er sulten, veldig sulten. Jeg krasjet i alle fall ikke bilen. Jeg må på do. Hjem igjen. Jeg er fortsatt skrubbsulten og har lyst på mat. Ok, så det var alt for denne videoen her. Ta vare på hverandre. Og ja, bare ta vare på hverandre. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram. Jeg håper du likte videoen. Hvis ikke, det går bra. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!